er god drivstofføkonomi viktig for deg? Da er Klas utstyrt med det selvtenkende CEMOS-systemet, som setter nye standarder for effektivt drivstoffforbruk. Men skal vi ikke bare gi den en utfordring? Ja, det er en grunn til at vi sier best in class. Er du klar til å utfordre en class? Så kom forbi din lokale forhandler for en prøvetur. Se mer på bestinclass.no.